Olav Thon, du har satsa mye i Flå. Hva er bakgrunnen for at du valgte akkurat Flå? Vel, det var en kommune som alltid ble sagt at lå nederst i Hallingdalen, så fant jeg ut at hvorfor ikke snu litt på det og la Flå bli den første i Hallingdal. Og det har jo vist seg med den utviklingen som har vært nå de to-tre siste årene, at det har lykkes ganske bra. Det skal få rovdyrsenteret her òg. Hvilke visjoner har du for den biten? Vel, det er godt på gang. Vi har jo utgangspunktet var jo bjørnepark. Vassfaret er kjent for å være det området i sørlige Norge som hadde bjørn lengst i vill tilstand. Så akkurat bjørn var en naturlig sak, og så har vi da fått alle disse andre villdyrene, gaupe og ulv og så videre, og etter hvert så blir det vel også visse andre. Kan du fortelle litt om fremtidsplanene du har for Flå? Vel, er det ikke noe som heter at veien blir til mens man går? Og sånn er det vel i stort sett det som har skjedd i Flå også. Det baller på seg etter hvert, og jeg tror at Flå beliggende i hovedveistrekningen mellom Oslo og Bergen bør ha store, store muligheter til å utvikle seg, både som forhåpentlig en av landets mest besøkte dyreparker, og også innen det forretningsmessige, med et godt kjøpesenter, hotell og etter hvert mye småindustri. Det ville være mitt fremtidsønske og mål.